velkommen tilbake til Hammel Lars spiller spill. Denne gangen med gjest. Yay! Si hei til Leila alle sammen. Hallo, hallo. Her er vi. Og vi spiller Child of Light. Ja, det gjør vi. Som du kan mye om. Det kan jeg veldig mye om. Jeg har rundet det et par ganger. Da har jeg full tiltro til deg. Oi, oi, oi. Følg meg bæra. Ok, spillet vil vi skal begynne. Vi begynner. Ja. Blir det casual eller expert? Jeg føler du har lagt lista litt til. Vi kjører på expert. Veldig fordi nice. Fordi det er veldig, veldig fedt å se på folk som bare, nei, jeg skal runde på spillet kjent mange ganger på casual. jeg skal ikke... Skal ikke si noe? Nei, jeg skal bare gråte inn i hodet. Ja, vi har en liten eventyr her nå. And let me tell a story of Lemuria, a long lost kingdom. And a girl born for glory. In Austria was a crown land ruled by a duke. Aurora was his daughter, child of a duchess mysterious, beloved by her father. He raised the girl alone, they were rarely apart, till the duke felt lonely and misplaced his heart. It was the Great Friday before Easter 1895. Players performed for the duke, his new bride at his side. That night, Aurora went to sleep. The fire burned down low. She caught a chill that spread. Her skin was cold as snow. Aurora's light gone out. Her father wept and pleaded, but there could be no doubt. For all intents and purposes, Aurora was dead. And yet, once upon a time, she awoke in a strange land instead. Er ikke dette tidens beste intro på et spill? Ja! Jeg fikk litt sånn flashbacks, har du sett det? Ja. Åh, åpningen på Up, jeg var så forberedt på det. Det er en morsom film. Ja. Det er sånn 2 minutter inn i filmen, sitter jeg bare... Hvorfor det? Det er mye hylgrine, liksom. Ah, Jesus. Ok, så dette er sånn... Nesten litt som første Zelda-spill, ikke like åpent, men du blir bare satt igjen helt frem i verden, og bare lær deg å kjenne. Awesome! Mer litt mer linjebasert. Nice. Ja, jeg har sett, jeg har prøvd en demo å spille. Du har prøvd en demo å spille? For mange år siden. Ja. Da jeg var småjenter. Ja. Jeg var flere småjenter faktisk. Du var flere? Jeg var flere småjenter. Takk til deg. Det er litt creepy. Ubisoft, jeg har spilt veldig mye Ubisoft i det siste. Det er også at jeg ikke liker Ubisoft en del. Ok. Jeg har litt sånn issues med Assassin's Creed-spillene og glitcher. Ja. Apropos glitcher, jeg hadde en veldig artig hendelse når jeg satt og spilte Darksiders 2 på Wii U. Fyrløs. Fordi plutselig så flakset jeg gjennom veggen opp i taket, og da måtte jeg for bygningen og død. Dette her har skjedd gjentatte ganger i løpet av spillet, og det er også sånn hvis du flyg fremover før du har fått loadet på en plass. Mhm. Så datt du gjennom, og bare datt ut av verden. Nice! du har opplevd dette mange ganger? Mange ganger på, da synes jeg det er så trist, for at Darksiders 2 er i seg selv en ganske artig spill, egentlig. Men så blir det jo helt herpa da, på grunn av det skjer sånn. For du har sett an på spillet til meg før? Ja, det har jeg. Og jeg har jo sett at det er på salg her og det. Ja, det er jo på salg her. Det som er litt trist da, er jo at det er jo om historien om 4 rytterank, apokalypsen, 4 rytterank, som er i Bibelen. Ja. Problemet der er jo at de gikk tomt på penger, så det folk har gått og gjort, de har donert ting, masse penger, så det er så vidt de kommer på salg igjen, som har skjønt nå, det har vært noen rykter om at Darksiders 3 skulle komme til at det har vært nå, for okay. De har fått inn nok penger til å liksom få betalt gjelda si, da. Så folk har jo vært veldig gira på å få det i gang igjen, så det er veldig gøy. Tøft. Ja. Nå spiller vi Child of Light. Yeah. Ok, vi har dødd, vi har våknet. I Anna Light. Fy faen, så pent spiller jeg. Ja. Det er veldig, veldig fin grafikk. Jeg liker sånn type grafikk som det her, fordi at da blir det ikke sånn at grafikken ser bra ut nå i dette året her, og så kommer det ut noe med enda bedre grafikk senere. Det blir på en måte litt for evig på den måten som det er nå. Ja. Og så er det jo musikken i spillet. Jeg har den til og med på spillelista min på Spotify. Der sa du noe, og jeg har vært veldig dumt at du må glemte å skru ned lyden på TV-en. Hæ? Så hvis dere har hatt litt sånn revvardid frem på nå, så er det skyld på Lars.
Wow, er det en ulv? Det er en ulv. Problemet nå er at vi klarer jo så galt ikke å hoppe opp den, og det har vært litt dumt hvis vi klarte det, for vi har ikke våpen for øyeblikket. Og det å se skummel ut å være en liten jente foran en ulv, det... Jeg liker at hun går i sportfilm. Alt annet ser ut som det går til en relativt vanlig film. Ja, det blir raskere etter hvert. Ok. Akkurat nå i starten, og akkurat det var så gjorde det typ. Altså, de aller fleste som dør er ikke oppe og går i det hele tatt. Nei. Noe jeg er veldig glad for. Zombie vil skremme livskiten ut av meg. Zombiespill er nok aldri spillet. Fordi jeg spilte Zelda når jeg var veldig lita, 4 år gammel. Snakker vi Ocarina of Time? Vi snakker Ocarina of Time, og sånne type zombier skremmer driten ut av meg. Så jeg spiller. Jeg kan spille Zelda fordi, at, ja, fordi jeg har mye gode minner med Zelda. Stian, det er en venn av deg! Okay, ja. Ja. Spider-Man! Men ja, nå glemte jeg helt det. Zombier er ferdig ting. Zombier er ferdig ting, helt enig. Mareritt om zombier når jeg har suttet og sett filmer eller spilt TV-spill og sånt. Zombie-apokalypse er antageligvis den verste ting som kan skje med. Helt enig. Hun er lei seg. Ja, hun finner ikke pappaen sin. Okay, og hun er helt sikker på at hun er en drøm. Altså, jeg er veldig flink til å snakke meg bort, så ja. Hvis jeg nå går glipp av viktig... Du må si hysj, Lars, når det kommer viktige okay. ting i flypoppet. Så frekt! Her har vi da en lille søte fart for deg. Har du nok merket at alt er på rimen, ja? Ja. Det er ganske kult, ikke sant? Jeg elsker rim. Ja. Skal vi snakke her nå, eller... Les folk selv. De kan lese selv. Altså, ja. Jeg og Stian på Mjøsfæra har gjort mer sånn lesing. Ja. Og det er veldig gøy en liten stund, og så blir det bare... Så fortsetter det bare... Ja, ikke sant. Ja, men da får folk lese selv. Han her han har blitt satt i denne verden her, for å finne Aurora. Ah, she's me. Jeg vurderer å omstemme meg. Kanskje vi skal slenge oss på å faktisk lese opp det de har å si? Du ble litt inspirert av rimen som var nå. Det er jo dumt å ikke benytte seg av det. Skal vi starte på neste setting her da? Lars, du kan ta Aurora. Ja. A lady waits. Hair long as a forest stream. With skin like moths and gleaming eyes. A seer, she'll know the way out of this dream. Ok, vi har en objective in the seer. Yes! Ja. Ja, han her blir med på laget. Du beveger han med musa. Stemmer. Han her er veldig kjekk å ha i forhold til, ja, veldig mye rart. Det er visse kister som du kun kan åpne med den her, som liksom innestemt på noen merkelige plasser. Ikke for å avbryte, men hva er det? Det er noe du aldri møter på. Det er bare for å få litt som skjer i bakgrunnen, type. Ok, litt skuff, men ok. Ja, jeg var veldig skuffet og tenkte at det der er sikkert første posten. Ja, fempek liksom. Ja, han kan også åpne kister på avstand. Og da får du jo ting. Det er veldig fint. Healing tonic. Ja, det er veldig menyen. Nå skal vi gå gjennom den. Nei, jeg er jo litt skru på at spillet ikke finnes på norsk. Hæ? Hvorfor jeg ikke spillet også på norsk? Hadde det vært kjempegøy? Det hadde vært gøy. Det er et veldig godt spørsmål. Det har jeg faktisk ikke svaret på. Det er ikke voice acting. Folkens, skjerp dere. Få ting på norsk. Veldig vanskelig å få til det bra riden om å få til noen hele spillet på norsk, da. Ja, det skal ikke... Altså... Engelsk rim er mye lettere enn norsk rim, synes jeg. Ja, og så blir det ofte når du, hvis jeg vet om du har tenkt over det, når ting blir oversatt fra engelsk til norsk, og så får du noen der her knølete oversettinger. Sånn som Daywalker fra Blade, som ble dagvandrer. Det høres jo helt kompet ut. Her har vi ting som vi kan... han kan fryse ting, i midlertidig. Eller han skinnlyser sånn at han blir blendet. Dette her fyller opp den barnen raskere. Han fyller opp seg selv, sakte men sikkert, men det går innmari treit. Ja. Så... Ja. Follow the orange one to find more, right? Yes.
Så når du har plukket noe oransje, blir det neste oransje da? Ja, så når du får alle sammen, så får du også liv og MP. De grønne er liv, og de rosa er MP. Har du militærpolitiet på din side? Nei. Hvorfor lurer du på det? Du sa MP. MP er da det du bruker magi. Hvis du er en fast seer, altså, eller altså, en av de syv, så har du kanskje merket at episoden kan bli litt lengre. Vi lager helgeepisoder, litt lengre enn vanlig. Helgekos med Laila Lars. Det er så titelen på kanskje hele denne serien. Jeg liker den. Helgekos. Hva skal man med M2M når man har L2L? M&M&L&L. Ja, her skal vi da sikkert meningen, ja. The path right over this tree. Yay. But I cannot fly there with thee. Så her må vi jo da få åpne døra. Ja. Trap, the door is barred. Set around the translucent sphere. Clear as glass, the answer. Sir Firefly, ignite your rear. Aha! Whoa, I barely know you! Do it and I'll show you! Oh. What the? The three spheres are shadow cast. Yes. Stjal av dine replikken. Ja, det gjorde jeg. You have to match the symbols fast. Så ja, når du tror høyre klikker, nei, når du venter klikker, så får du da skygger. Denne her, greia her blir brukt veldig mye gjennom spillet. Nice! På steder du liksom ikke tenker over at det står sånne resepter, eller at det er sånne skygger som på en måte er løsningen på ting, da, det er litt greit. But who could put a door, who would put a door here? Still not over what you did to his behind! Oh. Okay. Who is she, I wonder? Rose. Hvem var det, fru? Det lurer vi også på! Ja! Some sort of ghost? Det som er litt kjedelig, ja, er at du ikke kan bevege deg når han prater. The lady of the forest, I'm sure of this. Men husker du hvordan mammaen hennes så ut i starten? Yeesh, kinda nesten. Kinda nesten. Omtrent sånn som det der går ut ifra. For det var det jeg skulle få henne. Tenk om det er mamma hennes. Tenk om det er mamma. Jeez. Legg fra deg, det er en liten jente. Det er et farlig våpen. Men nå er vi jo en skog med masse farlige dyr, så... Run, that thing looks mean! Fortunately, I wield a sword in this dream. Som sagt, hun er veldig overbevist om at hun drømmer. Det er litt sånn Alice i eventyrland-referanse. Ja. Det som er fint er at du kan bruke den her til å lyse på fiender. Da går linjen hjemme sjaktere. Ja, ok, fordi de går veger fra venstre mot høyre. Når du kommer inn i cast, så angriper de. Nei, da er det kastetiden på ting. Da er det hvor lang tid det tar å liksom kaste en forskjellig magi igjen og sånn. Okay. Nå bruker han tida på å liksom kaste, eller gjøre angrep på meg, da. Ok, stemmer, men du kan bremse dem opp så ikke de angriper. Ikke angriper like fort i hvert fall. Jeez, jeg elsker grafikken og at hun talte seg krona igjen, og... Ja. Det er ganske bra gjennomført, egentlig. Det som er litt sånn... Er det lov til å spoile det? Nei. Altså, ikke for dem sin skyld, men altså, jeg vil... Du vil ikke! Nå har jeg hatt lyst til å spille her kjempelenge. Ja, greit at jeg ikke får det nå. Tusen takk. Vær så god. Sett jeg pris på. Oh dear. So much love! Ai. Det er en veldig fin greie med lagte sandwich-spannet, det kan jeg vel kanskje si. Vi kan, hva er det til etter nå? Vi kan sette en speaker i den og komme tilbake. Hvor mye lenger må jeg gå? Du har akkurat begynt! What is a father? Og ikke så flink til å forklare ting da. Nei, litt mer sånn poetisk enn fornuftig egentlig. Ja, det som er litt gøy er at du kan innbruke han til lyset fiender. Ja. Og da får du preemptive fiender du kan angripe før de i hele tatt starter.
Og det er veldig greit å gjøre på alle mulige fiender, for å spare deg både på skade og mana-bruk og det som er. For da rekker du å angripe den to ganger på en runde hvis du er fingerbruket, hvis du feil på deg. Nice! Ok, teamwork altså. Yes, veldig viktig. Jeg elsker hvordan spillet ser ut. Altså, jeg er litt forelsket i hvordan det spillet ser ut. Men jeg vil ikke forrykte for meg, for jeg er forelsket kun basert på utseendet. Ja, men jeg heter jo også, du blir jo glad i ting, altså. Du vil jo ikke sitte og spille et spill med kjempelendig grafikk, ikke sant? Eller elendig liksom, kontroll, men du blir jo litt... Først ikke har mye å si, da. Ja. Level up! Woohoo! Da kan vi begynne å snakke litt om menyen. Ja. Det er gøy. Ok. For nå, du får etter hvert en gruppe som blir med deg. Oh. Og du leveler opp alle sammen samtidig. Nice. Og da får du et brett som det her. Ta-ta-ta! Hvorav du får forskjellige skills som du lærer deg, som du ser her. Da blir da sterkere etter hvert. Så ser du kun så langt at du kommer deg videre ut hit. Vi starter med deg, for den får vi en fiende som er svak mot oss så snart. A flash of light targeting a single creature. Ja, vi spiller på expert. Vi gjør det. In case you had forgotten. Så jeg synes vi er veldig flinke. Ja. Du har ikke død den eneste gang. Vi kjenner det. Tror du det kommer til å skje? Sannsynlig. Ok. Ja. Ikke sånn, aldri! Flawless! Har du spilt Zelda 1? Ja. Det er veldig vanskelig. Ja, det er veldig vanskelig. Jeg har fullført det spillet uten å dø. Gratulerer. Takk. Jeg er veldig, veldig stolt. Det var skikkelig stress, fordi du kommer sånn igjen, ett dungeon, to dungeon, og åtte dungeon. Ja. Og du kommer på fem og seks, sånn, shit, jeg har ikke dødd enda. det er skummelt å innså sånne ting, for da dør du ganske fort etterpå. Ja. Men det var så skummelt på siste banen. Shit, klarer jeg faktisk det her? Holy! Og så gjorde jeg det, det var faktisk bare. Det var first quest, ikke second quest. Second quest, nei, jeg er veldig distrahert av hva som skjer for seg med dette. Ja. Kjenner du i hans ansiktet der, da? Åh, shit, det er et ansikt! Jeg så bare lysshowet! Åja, nei, det er... For dem som har vært litt oppmerksomme, så er dette ansiktet her som kongen giftet seg med. Right! Oh, god! We're being watched! Jeg har inntrykk av at her foregår det mer enn at det er bare en jente som har dødd og står på seg etterlivet. Ja, det gjør det. Mulig bare min ekstreme intelligens som glimstil her, altså. Mulig, mulig. Nå er vi oppe i level 2, så da one-hitter vi den fiendene her. Det er jo veldig greit å vite. Perfekt, ja. Fordi det er ikke alltid bare én. Nei, det kan komme opp til tre fiender på vanlig, og så kan det hende at det kommer noen flere på bossen. Etter hvert, men det er ganske langt ut på spillet. Men i starten så kan du få opp de to fiender med en gang, hvis de føler at det er jævlig nok, heller på det. Bakgrunnen igjen, awesome. Tårn, ruiner, statue. Og veldig mange av dette stedet som du ser i bakgrunnen her, kan liksom ligne litt på steder du skal gå til senere. Så er det med vilje, er det meningen at du skal ha inntrykk at du beveger deg da dypere inn på den måten? Ja, litt rann, ja. Dypere inn, og at det er liksom mer verdt å utforske da, enn kun skogen. Du angrer tilbake da. Gir det deg en fordel? Ja, det er den surprise striken som jeg prater på. Ja, surprise attack from the rare. Det er som jeg sa, jeg sa på jentet, men det er mer enn det er rart. Det funker det, altså. Det føler du har litt mer gaming skills, så det er litt mer lingo. Nyeh, ikke skryte på han. Leak speak for the win. Kom igjen, kom. Det er kappløp, det er en durt. Å, jenten er trekker inn på han. Det er ror, jeg. Veldig fint navn, nesten. Ja. På listen over navnet med liten datter, tror jeg Aurora er på listen. Ikke øverst på listen, det er også litt sært. Jeg ønsker å gå på skole og sånt. Men jeg kjenner jo veldig mange som heter Aurora. Er det et vanlig navn også, da? Egentlig. Det er en del som heter Aurora. Level up! Veldig viktig å liksom feire det hver gang det skjer. Jeg synes det, dette gjør jeg når jeg sitter for meg selv også, sitter og skriver og sånn. Ja. Så leser jo bare det jeg skriver, og jeg har blitt mye flinkere. Akkurat det samme. Level up! Nå skal jeg jobbe oppover her. Ok. Fordi jeg vil ha deg.
Defend. Hvis du ser at du og fiendene er helt likt på det røde området, så går det an å bruke skjoldet sitt, og da tar du ikke skade så like mye. Blokker ganske mye, og det er ganske greit å ha den ganske tidlig. Men det er en ting jeg sikkert får litt mer, og det er den her. Slash all. Da tar du alle fiender på ett angrep. Jeg liker all-angrep. Ja, det gjør jeg også. Så da begynner vi å jobbe oss opp mot by. Spørsmål, er det noen mål og mening med det? Du ser at jeg delte opp at på venstresiden så har du en bolk, og en på høyre siden så har du en under. Ja, det meste. Du kan ha litt valgfrihet hva du vil utvikle karakteren din imot. Det er også sånn at hvis du leveler opp 100%, så kan du utvikle alt. Det er ikke sånn tema at på venstresiden så er det offensivt, og på høyre er det defensivt, for eksempel? Nei, det er ofte litt mix og match. Her har du både defensivt og offensivt. Her har du, Paint Attack og Light Gray. Det er liksom, det er litt godt å blande egentlig, så du må jo, jeg vet ikke helt hvordan man har lagt ut på den måten man har lagt ut på, det er rett ærlig. Kanskje det er en måte å velge din klasse på? Ja, på en måte, sikkert. Men nice, du blir jo jævlig badass til slutt. Du blir veldig badass til slutt. Du får også samle muligheten til samme steiner som du kan sette deg inn i våpen og skjold og sånn. Vi får noen steiner senere, vet jeg, så da kan du gå gjennom det her med det. Ja. Er du flink nok til å samle opp nok steiner i høy nok kvalitet og liksom bygge dem opp store nok, så er det da også mulighet til å lage den ultimate steinen som gir litt av alt. Vi alle sammen liker litt av alt. Wow! Oi, der var det monster. Nei, så ikke jeg. Det spillet her har så mye mer dybde enn det jeg trodde det hadde. Seriøst? Du skulle ikke åpne? Litt sånn klasse indie-spill fra A til B, noen fancy opplevelse uten for mye gameplay, men mer en sånn opplevelse du går gjennom. Ja. Her er det jo det er solid gameplay også. Ja, det er veldig... Det er, liksom, ja, det er litt sånn som det mener diktingene deres, at det er veldig bra... Det er veldig bra å jobbe, altså det er veldig... Det heter. Jeg ikke. Det er gjennomført! Det er det jeg er ute til å si. Wow, altså foreløpig så er jeg utrolig med det. Creeper! Wow, au! Nei, ja. Når du er i casting mode, eller hva det og de angriper deg, så kan det hende at du blir impressed. Kan du gjøre det samme mot dem? Du kan også gjøre det samme mot dem når de er på det området. Det er veldig rettferdig sånn sett. Og da detter du tilbake på linja, og så må du vente til du kommer frem til en rød hjelp for å fyre på. Veldig viktig spørsmål. Ja. Hva er det vi slåss mot? Og tre figurer. Har du sett Guardians of the Galaxy? Ja. Det er ikke Groot. Det ser ut som Groot har fått barn med en kakelakk. Kan også hende at det er bikkja til Groot. Ja! Just saying. Wow. Det også minner om er den diggere kakelakk-tingen fra Men in Black. Ja. Ser ut som en liten Grootifisert form av den. Ja, det kan også hende at det er det. We are Firewood! Jesus! Ja. Nå sjakker du sikkert fremme nå. Utrolig fancy. Jeg liker. Hvorfor er vi i mørket? Vi måtte gå under, så klarer ikke å hoppe seg inn. Nei, vet du hva? Jeg skal hente kista, så var det. Jeg spilte en demo fra Mortbakke. Ja. Da kunne jeg fly. Ja. Dette er noe som også er i spillet. Det er ikke bare sånn at dette er kun i demoen. Nei, det er også noe som er i spillet. Det er litt kjett helt i starten. Fordi at hun går jo så himla trekk. Ja. Men, Det er den, Noris! Det er den, Noris! Men hun lærer seg opp i etterhvert. Nice. Jeg tenker kanskje at trailere er jo litt som spillenes valgløfter. Ja. Det vil altså få spille i traileren, få over å spille etter selve spillet. Ja. Ja, nei, det er ikke så lenge til, faktisk. Det må jeg prøve å spoile. Ja, altså nå har jo jeg spoilet det allerede. Ja, så nå måtte jeg velge. Shame on me. Ja. Det var jeg som slo opp på håndleddet, forresten. det er ikke greit at vi slår hverandre, føler jeg, men vi kan slå oss selv. Gå og slå deg selv, ok! Her har vi da tre fiender vi skal slås mot. Det er en passende utfordring. Jeg tenker vi tar og bringer livskiten ut i der, og så tar vi og gir oss for i dag. Ja. Så får vi se litt videre hva som skjer i en annen episode. Ja. For å være så feil. Vet, det er grusomt. Ja, vet du. Det verste jeg vet når folk gjør sånn, og så bare... Skulle du ha hatt med en liten siste rett, da? Du skulle ha to sånne lampeting. Ja, det skulle jeg. Men nå rekker jeg jo akkurat å defende meg selv. Nice! Ja, for du må være på rød, for da kan man caste defende meg også. Yes!
Okej, det gikk bra. Mm. Kom an, du klarer det her, jenta mi. Du får det til. Kom igjen. Hvis Leilas bedre halvdel ser på, så er det da karakteren i spillet jeg kaller for jenta. Slik at jeg ikke får juling på vei ut til bilen en dag. Så man vet jo aldri. Nei, man vet aldri. Det som er litt gøy nå, er at Mr. Firefly ser ut som helt en drit og sånn. Det tenkte jeg ikke over! Å nei! Jeg skal ut i busken, vent vi! Nei. Jo, da er vi rett akkurat. Ja! Jeg digger Firefly-en. Kan den bare straffe de? Kan den booste også? Den booster ikke. Den bare holder tilbake. Men det er jo veldig praktisk, og den holder også tilbake bosser. That helps a lot. Level up! Det var en fin måte å avslutte på, å level up. Ja, vi fortsetter i morgen. Ja. Ha en fin dag. Helg, ting. Noe sånt nå? Ha det! Ha det!